Da har vi kommet live fra Madagaskar, Tuva og Brage. Velkommen til Mercy-magasinet. Takk for det. Det er jo supert at vi kan gjøre, at vi kan snakke sammen på denne måten her, og at seerne våre i programmet kan møte virkelige mennesker, levende mennesker, levende frivillige som er ute hos oss. Vi viser jo masse bilder og vi viser masse video, men det er egentlig ikke noe som er bedre å snakke med folkene der ute i feltet, som ser med egne øyne hva vi egentlig holder på med. Kan ikke dere bare introdusere dere kort? Hvem er dere, og hvor kommer dere fra? Ja, jeg kan begynne. Jeg heter Brage, jeg er 26 år, og kommer fra Levanger, litt nord for Trondheim. Og her på skipet jobber jeg som mechanic fitter, så jeg prøver å fikse alt av stål som går rundt her på båten. Og båten her er jo stort sett 16 000 tonn med stål, så det er jo litt å holde på med. Jeg heter Tuva, jeg kommer fra Mandal, og jeg er en maskinlærling ombord her. Ja, det er jo spennende. Altså, lærling, sa du. Har du fått mulighet for å komme på, til Afrika og ta lærling, hva kalles det? Lærlingetida? Ja, det har jeg. Jeg var veldig heldig. Så det skal være der i 8 måneder. Oi! Fortell mer, hvordan kom det til? Hvordan hørte du om Mercy Ships? Jeg hørte faktisk først når vi så det her programmet, når vi var små. Ja. Men vi hadde besøk av Bowie på skolen som jeg gikk på. Ja. Så han fortalte jo litt om hvordan vi kunne komme i kontakt og sånn. Og jeg hadde tenkt på det før vi fikk besøk av. Så, ja. Ja, jeg husker det, når jeg var borte på gang. Husker du var litt mer interessert enn de andre. Så begge er i det vi kaller, eller det du sier, maskinrommet, i maskinen? Ja, ja. Det er jo det. Ja. Så dere ser hverandre ofte, dere da? Ja. Ja, vi går stort sett litt rundt hverandre, men vi smiler og sier hei når vi ser hverandre. Det er gøy det da. Fortell fra en sånn typisk hverdag da, hos dere. Vi starter med et morgenmøte der the second engineer, som er liksom vår overordnede sjef, fordeler arbeidsoppgaver, og vi diskuterer hva vi skal gjøre. Og så går vi hver til vårt. En dag så holder på å sveise rekkverk rundt bassenget på dekk. Vi håper å få basseng til de små barna snart, så vi må bare gjøre klart det. Ja. Ja. Vi jobber jo fra 8 til 5, mandag til fredag, så har vi helgen fri da. Så da kan vi jo gå ut og gjøre hva vi vil. Gå ut og se litt. Ja, og det er jo på Madagaskar, Tamatav. Det er jo utrolig fint. Ja, veldig fint. Det er mange plasser man kan se i området der. Så det, ja, jeg har jo vært i Tamatav med Mercy Ships. Ja. Sist skipet var der i 16, så det er jo noen år siden. Ja. Så det, ja. Men utrolig fine folk, ja. Jeg synes det er så morsomt med alle damene som er så små, og alle går med hakk. Det er veldig morsomt. Jeg skjønte ikke det når jeg kom dit første gang, liksom, hva er det for noe? Nei. Men sånn er det, ja. Men Brage, hva er det som gjør at du bruker tiden din på Mercy Ships og i Afrika? Kan ikke du fortelle litt om bakgrunnen og hvorfor du er der egentlig? Nei, jeg tror jo siden jeg var ganske liten at jeg hadde et lyst og et ønske om å reise ut og oppleve litt andre plasser av verden og kanskje se folk som ikke har vært like heldige som meg. Så synes jeg Mercy Ships var en fin organisasjon, og her kan jeg faktisk bruke min utdanning som mekaniker da, til å hjelpe på konkrete måter. Og så er det et veldig spennende eventyr å være her og jobbe med. Jeg har nesten 300 kollegaer fra hele verden og få oppleve nye land og nye plasser. Det er veldig spennende. Hvordan er det å være på et sykehusskip
Det er jo et internasjonalt miljø med mange mennesker fra hele verden. Kan dere fortelle, beskrive litt om liksom det miljøet, det å være på skipet sammen med mange andre? Ja, det er jo mange forskjellige nasjonaliteter, men alle er jo her av liksom samme grunn. For det er liksom alle møtes på det, den tingen da. Og det er veldig sånn fint miljø, at liksom alle kan gå med alle og ja. Det er veldig morsomt at du kan se liksom at en 60-åring fra England og en 18-åring fra Sveits og en 40-åring fra Romania drar ut og spiser middag sammen. Liksom, det er ikke så mange plasser du får oppleve sånne. Nei, det la jeg veldig merke til når jeg kom hjem fra Afrika, at liksom, ja, jeg måtte henge med gutter i min alder. Liksom, det var liksom, det var normalt. Liksom, ja, men hva med alle de andre, tenkte jeg? Nei, de skal henge med andre. Liksom, ja vel, ok. Så det kommer jeg til å merke når jeg kommer hjem igjen, at det er veldig rart å komme hjem. Jeg synes jo det var kjempefint på skipet å kunne henge med alt mulig folk fra hele verden. Jeg snakket jo med deg, Tuva, tidligere i uka, eller i forrige uke, og da snakket du om barnehjem, at jeg kan begynne å gå på barnehjem i helgen og sånne ting. Ja. Noe som vi kalte Mercy Ministries, som vi skal starte opp med, som ble lagt ned under pandemien, men er tatt opp igjen. Kan du fortelle litt om det? Ja, det er jo faktisk en som har vært tidligere på Mercy Ships, som bestemte seg for å åpne et barnehjem, hvor han har rundt 50 barn nå, som kommer etter skole, når det kan være barn som har foreldre som er rusmisbrukere, eller veldig fattige, eller ikke har et hjem. Så kan de komme der, og han gir dem skolegang og mat og hjelp, og de kan jo møte andre unge og leke med dem på et trygt sted. Da. Så vi kan besøke dem hver dag, utenom søndag, fordi da er de i kirka. Ja. Så det er veldig mange som går der på lørdaget og besøker og leger med ungene. Så det er veldig fint. Så dette er på fritiden, men når du har fri, så går du og besøker barn igjen? Ja. Ja. Ja, så du er frivillig i frivilligheten? Ja. Ja. Det er veldig fint da. Ja, det er jeg. Jeg er helt enig. Jeg har gjort det mange ganger selv. Ja. Så det... Ungene er veldig takknemlige når de kommer på besøk, så det er alltid gøy. Det står jo veldig fint på døra nede i maskinrommet, liksom powering, hope and healing. Så det er jo liksom mange ting som må til for at vi kan ha mulighet til å drive et sykeskip, og vi er jo med å liksom gi power til det da, eller sånt. Så det er veldig fint, det står liksom på døra. Ja. Beskriver det veldig fint. Ja. Og når de jobber her, så... Man tenker jo at det er et sykehusskip og ser liksom legene og sykepleierne og det, men vi ser liksom at det er mange lag med folk som jobber opp og bygger opp hverandre. Og, ja, som engineers så var kanskje det viktigste jobben å få båten hit. Liksom, og ja. Mange hadde egentlig ganske fri og chill mens vi sto på. Det, ja. Ja, så det trengs mange folk for å... drive et sykehusskip. Det gjør seg ikke selv. Men jeg tenker litt på det du sa i Stavrage, at du kan reise ut og gjøre jobben din på et sykehusskip som mekaniker. Det var det jeg gjorde når jeg reiste ut første gang. Så var det litt eventyr, og så jeg, ja, men jeg kan jo gjøre jobben min her for å hjelpe folk. Det ga meg veldig mye. Og det er liksom det med alle stillingene som vi har ombord, at oi, jeg kan gjøre min jobb her. Jeg trenger ikke å være sykepleier, eller lege, eller kirurg, eller... For de trenger jo folk til å skru på strømmen hver dag. Passe på at alt fungerer. Så det... Ja. Og der tror jeg jo meg og Tuva har veldig lyst til å oppfordre folk at det er mange forskjellige jobber som det trengs, både på... Ja, innen helse, men også det tekniske, og men også ledelse og vertskap og ting du trenger faglig kompetanse til, men også masse du ikke trenger. Og vi begge to var ganske ferske. Jeg hadde aldri jobbet på
på skip før jeg kom hit ned. Jeg bare jobbet på landbasert mekanikk. Og Tuva kom som lærling, men det er et kjempebra miljø der du lærer, og de tilpasser nivået etter der du kommer. Og vi tror at det er kjempemange i Norge som kanskje er litt som oss, og er litt usikre på om de har kompetanse, men det er helt sikkert bruk for folk, og det er mulighet til å lære. Og, ja. Og jeg tror det faglige nivået i Norge er ganske høyt, og sånn at folk det er frimodig at bare å komme, så finner vi jobb til, vi har bruk for dere. Hvordan var det å reise til Afrika, kanskje for aller første gang? Du har jo ikke vært i Afrika før. Å nei, det var skummelt. Det var kjempeskummelt. Jeg visste ikke, jeg var veldig usikker på hva jeg gikk til. Men når jeg kom her, så var liksom alle, du blir liksom møtt med et smil, og det er bare en kjempefin gjeng. Så det er ikke vanskelig å komme inn i miljøet, og det er jo mange forskjellige folk som vi snakket om tidligere. Så du finner liksom dine, og det er veldig fint. Ja. Men det var veldig skummelt først, men du måtte bare varmes litt opp. Nå er det bare gøy. Så. Hva synes foreldrene dine om at du skulle reise med Mercy Ships til Afrika? Da? Hva synes de? Var de engstelige? Ja, de var nok litt engstelige. Men jeg snakker jo mye med de hjemme og forteller mye om oss enn det. Så jeg tror det går bedre nå, men det var nok litt for alle i starten, litt rart. Ja. Men, ja, det er absolutt et veldig trygt sted å være i. Tusen takk skal dere ha for at dere tok dere tid til oss i Mercy-magasinet, og lykke til videre. Må Gud velsigne dere i alt dere gjør. Ha det bra. Takk for det. Tusen takk, ha det. Hei, jeg heter Solveig. Jeg jobber som sykepleier på Mercy Ship sitt ene sykehusskip Global Mercy, som nå befinner seg i Sierra Leone. Vi trenger nå mange nye frivillige. Vi skal bemanne to skip her i Sierra Leone og på Madagaskar. Vi trenger mange helsearbeidere, kirurger, anestesisykepleiere, anestesileger, operasjonssykepleiere, sykepleiere, farmasøyter og bioingeniører. I tillegg til andre frivillige som skal drifte skipet. Gå inn på vår hjemmeside mercyship.no og se hva stillinger vi har ledig. Det er over 200 ledige stillinger. Jeg håper veldig at jeg ser deg her i Afrika. Velkommen til Mercy Ship.